Nå skal jeg vise deg hvordan du installerer programvaren Lync på din egen datamaskin. Først kort om Lync. Lync er vår nye kommunikasjonsplattform. Det er kort fortalt, det er MSN eller Live for voksne. Altså det er en profesjonell måte å holde kontakt med dine kollegaer på. Nå tenkte jeg at jeg skal vise deg hvordan du installerer det på din PC. Først må du åpne en filbehandler. Det gjør du for eksempel med Windows-knappen og E, eller så trykker du på Start og Datamaskin. Da åpner du et vindu slik som du ser foran meg nå. Så klikker vi inn på adresselinja oppe på toppen. Og så skriver vi slash slash. Det er den slashen som faller til venstre. Du finner den oppe til høyre på tastaturet ditt. Og så avhenger dette om du er administrativt ansatt ved Høgskolen i Østfold. Da skriver du Olivia. Eller så skriver du, hvis du er fagansatt, så skriver du Rolf. Sånn, og trykker Enter. Så klikker du deg inn i mappen Apps. Hvis du er administrativt ansatt, så blir du der. Hvis du er fagansatt, så trykker du på Apps en gang til. Slik, og da kommer du inn på et område der du finner en mappe som heter Lync-klient. Hvis du ikke er på Høgskolen i Østfold, så må du spørre IT-drift om hvordan du finner Lync-klienten hos deg. Da dobbeltklikker du inn i mappa Lync-klient. Der inne må du finne ut om du skal ha en 32-bits eller en 64-bits-klient. Hva du skal ha på din maskin finner du ut ved å gå ned og trykke på startknappen. Opp og plassere muspila over datamaskin, men mot normalt så høyreklikker du. Velger egenskaper, da venstreklikker du. Da kommer det opp et vindu, og hvis du følger med her nede så står det systemtype 32-bits operativsystem. Det vil si at på min PC så skal jeg altså da ha 32-bit. Hvis det står 64 hos deg, så velger du å gå inn i mappa for 64. Jeg dobbeltklikker inn i 32-bits-mappa. Der finner jeg installasjonsprogrammet for Microsoft Lync. Jeg dobbeltklikker på denne fila. Tar litt tid, og så skal vi følge en installasjonsveiledning som viser hvordan vi installerer programmet på harddisken på din datamaskin på ditt kontor. Da jeg har kommet inn i installasjonsveiviseren, og jeg trykker først på installer, da ser vi en progresjonsbar over skjermen som installerer den programvaren jeg trenger for å installere Lync på min maskin. Når den er ferdig, så trykker jeg på lukk. Legg merke til at det står start Lync, og da vil automatisk Lync starte når jeg trykker lukk. Nå har Lync startet, men det er kanskje ikke så lett å se. Hos meg så la han seg her nede på oppgavelinja, så jeg må ned på oppgavelinja og trykke på Lync her. Og nå står det at jeg må skrive inn påloggingsadressen min, og da skriver jeg inn e-postadressen min. Og så trykker jeg på logg på. Hvis dette mot formodning ikke går bra for deg, så kan det hende at du ikke er registrert riktig hos IT-drift, og da er det naturlig å kontakte din nærmeste IT-driftsavdeling. Etter litt tid ble jeg bedt om å skrive mitt feide, brukernavn og passord. Da gjør jeg det. Og så sier at den skal lagre passord. Jeg har jo ivaretatt sikkerheten på annen måte, slik at den husker meg til neste gang, og trykker logg på. Her hadde jeg glemt å skrive fag aller først, og så en slash, og så passordet mitt, forhåpentligvis går det bedre denne gangen. Jeg altså hadde glemt at det skal være domene mitt, slash, og brukernavnet mitt, og så det vanlige feide passordet. Da krysser vi fingrene, håper på det går bedre, og jaggu så gikk det ikke ganske så mye bedre denne gangen. Nå har jeg allerede vært inne i Microsoft Lync tidligere, så jeg har en del kontakter. Det som, når du kommer inn første gangen, kan du godt ta denne veiviseren som kommer opp når du logger inn, slik at du får en oversikt over hva Lync kan brukes til for deg. Men det viktigste for deg, det er at du nå får dannet en kontaktflate. Dette kan du både bruke profesjonelt på jobben, og du kan også bruke det mot andre venner som ikke er en del av ditt
din arbeidsplass. Det du gjør for å finne mennesker, det at du rett og slett skriver inn e-postadressen deres I dette feltet her. Da har jeg skrevet inn navnet på min kollega Roy Ingolf Johansen. Han ser jeg nå opptatt, men jeg kan nå velge å legge han til kontakter ved å trykke på denne plussen her borte. Så kan jeg velge og hvilken mappe jeg skal legge inn denne personen inn I. Jeg kan lage en ny gruppe hvis jeg ønsker det, og samle for eksempel et team. Roy jobber sammen med meg på IT-drift, så jeg velger å legge Roy inn I mappa IT-drift på denne måten. Og på den måten så bygger man seg opp en kontaktflate, og man kan altså også bruke andre MSN-adresser inn her. Man bør ikke være I firmas eget linksystem. Vil du lære mer om Link, så se andre informasjonsfilmer om Link.